Nå er jeg ferdig med første timen. Det var kjempekjekt. Det var masse informasjon på en gang. Og nå skal jeg vise dere hva jeg gjør. Jeg snakker med Kimberly! Hvor har dere gjemt dere? Fy fader, sykt annoying. Men mens jeg er her, så kan jeg jo vise bakgården, holdt på å si. Bakgården. hagen. Sånn ser den ut. Og der er baksiden. Så kan vi gå til loungen. Her har vi pingpong. Pingpong. Og her er loungen. Ganske chill. Og så, her borte, spiser vi frokost. Her kommer maten, så sitter vi her ganske chill. Ganske herlig når du våkner på så trøtte. Og her er kjøkkenet. Og her, det er her vi lager maten selv. Altså vi kan kjøpe inn, og så kan vi lage det her. Så det er ganske greit. Ganske kult opplegg. Men det jeg synes er kjekt, det er at jeg har endelig funnet en plass jeg kan opplade dere. Og det er... Nå er Kimberly her. Veldig. Crap. Jeg lånte en kabel. Og da var det full connection. Så, I'm happy. Nå holder jeg på å laste den opp, og det har kommet... Dere ser det ikke. 6%. Yes. Ja. Så da kommer dere opp snart, og så skal jeg snakke med Kimberly. Selv om jeg har full internett, så vil han fremdeles ikke leste opp. Jeg har satt her nå cirka en time. 17%. Så tenkte han, ja, jeg kan leste opp to på en gang, for da blir det bedre. Den andre er... 11%. Slow, internet is slow. Jeg har klart å uploade en video, holde på å uploade den siste, så skal jeg bare legge meg. Så jeg ville bare si god natt, det var godt alle sammen, eller god morgen, vet ikke hvilke tid du får se det. Så snakkes vi.